Klokken 12 onsdag kunne biler kjøre i gågata i Sandvika. Hvordan føles det? Dette er en lettelse, en stor merkedag for byen. Hvorfor er det viktig at biler skal kunne kjøre i gågata? Det er for å få, for det første, å åpne byen for folk som bor øst for byen, altså Høvikstranden den veien, i og med at byen har vært stengt, altså østre bydel har vært stengt for den befolkningsgruppen. De næringsdrivende gleder seg. Ja, jeg håper at det at bilene kan kjøre i gågaten, at det blir det vi endelig har håpet på. At vi får litt mer tilgjengelighet for oss som skal drive næringsliv i gaten. Det betyr mye at folk kan kjøre og ha muligheten til å ha en korttidsparkering utenfor forretningene. Så jeg håper at det er det vi får til. Det ser vi helt enig i. I tillegg så er det jo det at gaten har trengt en oppjustering, og det håper vi at nå, dette er begynnelsen på. Ikke avslutningen. Vi begynner med å ta bilene inn i gaten, og så håper vi på en oppjustering av hele gaten etter hvert. Men dere skulle gjerne sett at bilene kjørte på en litt annen måte. Kan du si litt om det, Eriksen? Ja, jeg hadde håpet at bilene skulle kjøre inn her fra rådhussiden og gjennom og ut til jernbanen, i stedet for som nå, at den skal kjøre ned Kinogaten og rundt Elvebredden. Det som akkurat nå, Elvebredden, har vi nå prøvd å lage til et sted hvor det skal være serveringssteder og et hyggelig, rolig sted. Så jeg kan ikke helt skjønne hvorfor bilen skal gå ned Kinogaten, som er en liten gate, og ut gjennom Elvebredden. Mye, mye bedre å bare holde kjøringen her i gaten. Veldig vanskelig å skjønne at man faktisk kunne kjøre her i dag. Hvorfor ble ikke dette bedre skiltet? Vi er jo en prøveordning, så vi skal høste erfaring, men dere ser allerede nå at det er ganske mye skilting som vi må ha for at det skal være lovlig med parkering og sånn videre. Det må veies opp mot at vi ikke vil at det skal være en skiltjungel heller. Men vi skal se på og vurdere om det å åpenbart si at her kan du kjøre inn, må vi understreke, i hvert fall i begynnelsen, til folk vender seg til det. Det skal vi vurdere. Roger Elstad, du bor i området, og hva tenker du som beboer om at bilene nå kjører i gågata? Nei, jeg er ikke noe særlig begeistret for det. Tvert imot så tror jeg ikke noe på at det vil øke omsetningen til forretningene her i gågaten. Hvorfor ikke det? Nei, fordi at dette har jo egentlig vært utprøvd i mange år. Det har vært massevis av parkeringsmuligheter i Helgerudgården, selv om det er i ferd med å bli nedbygget nå. Men det har hatt mange, mange år, så lenge vi hadde parkeringsmuligheter. Og bilene kunne parkere der, folk kunne gå ned og handle i gågaten. Uten at det har økt omsetningen.